Morten Kjønsberg, gratulerer så mye med dagen. Vil ikke avsløre hvor gammel du er, for det ville du ikke. Men uansett, gratulerer så mye. Du, jeg jo 23 år. Tusen takk. Hvordan har du tenkt å tilbringe dagen? Skal du feire? Ja. Hvordan blir det? Det blir bra, tenker jeg. Det blir god middag og kanskje kake. Hva tenker du om å bli eldre? Det føles bra, altså. Men du har fortsatt mye på fotballbanen, du? Ja, jeg håper det, da. Det håper vi også. For på søndag er det en ny kamp i oppkjøringen bortemot IFK Göteborg. Og det er en gammel... Det er et par gamle kjenninger, er det ikke det? Som venter oss der nede. Hvem er det? Tja, si det. De har en trener som har vært der. Lennartsson. Og så er det Thomas Rogne. Og så har jeg noen fra Norrköping som har spilt med også, som jeg skal hilse på. Så det blir gøy. Det blir artig. Hva tanker gjør du rundt den kampen der? Nei, IFK et godt lag, det. Så nok en gang får vi god motstand. Så det har vi bare godt av. Og så blir det gøy å dra ned der med gjengen og se hva vi kan bidra med. Hvor vil du si at vi står på dette tidspunktet i oppkjøringen? Nå står jeg her på Nadderud, og her står vi godt. Hvordan ligger vi an? Det er vanskelig å si, selvsagt. Men vi hadde en god leir på Malta. Vi møtte god motstand der, så vi vet litt hvordan nivået er i både Polen og Russland. Nå skal vi teste nivået i Sverige, og så etter hvert her da, så får vi teste oss også i Norge. Så får vi se. Hipp, hipp. Hipp, hipp. Hurra.